Først og fremst, velkommen alle sammen til bursdagfeiring. MBCCN fem år. Det riktig nok noen dager siden vi hadde selve dagen, men vi feirer den i dag. Og siden vi har 16. august også som oppstart for klubbkvelder, så fant vi at dette var en fin anledning til å slå sammen det da. Da feirer vi litt at vi faktisk har holdt på i fem år. Vi som klubb er i dag rundt 180 medlemmer. Det har vi vært ganske nøyaktig disse fem årene. Det har vært noe litt over 200, og så har vi gått litt ned 150 og sånn, men 170-180 medlemmer har vi ligget på stabilt. Det har alltid vært veldig bra oppmøte blant dere medlemmer. Dere har vært veldig flinke til å være med, og det er jo nettopp det som gjør at vi er fem år. Jeg liker å tro at vi har et veldig bra innhold. Jeg tror vi klarer å dekke de flestes behov i en eller annen form. Vi er jo aktive. Vi gjør en del ting. Dessverre nå så er jo covid-19 har jo gjort et eller annet som det har vært litt roligere, men da så har vi jo i hvert fall noen da vært samlet fra tid til annen. Så som sagt, fem år. Vi satser på fem til, gjør vi ikke det? Jo. Vi skal få stå for litt. Så er det dere. Det er så bra. Nå er det kake, og så har du spist i pølser og sånn. Du åpner. Hvis jeg tar seg, men... Det skal være lite. Hvis dere tar det, så tar jeg resten. Jeg kan ta resten. Jeg er litt opptatt.